Nei, jeg nikker ikke, jeg får gå drø. Jo, det vil jeg ha. Det var så bra, vel, like, vel, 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 nei! Bytte voldetaket. Vi klarer å spørre deg. Prøv å ta den på første. Jeg skal fortelle til han når han skjer med en gang stående. Kjør! Ja! Senere til helvete. Vi må ha en mann der. Men det må jo kunne gå med å få tak igjen.